I dag, 2. juni, er det Emotional Awareness Day. Den dagen blir markert i over 26 land over hele verden, med aktiviteter, foredrag og arrangement. Emotional Awareness Day har blitt laget for å fremme kunnskap om følelser, og for å skape mer dialog om hvordan håndtering av følelser og mental helse henger sammen. Hei! Jeg heter Nina Jakkelen Laugen. Og jeg heter Silja Berg Kårstad. Vi to har forsket på barn og følelser. Og i denne videoen så vil vi fortelle dere litt om hvordan dere voksne best mulig kan forstå og støtte barns emosjonelle kompetanse. Det vi vet gjennom forskning er at barn i alle aldre er avhengig av oss voksne når de skal forstå sine egne andre sine følelser. Jeg har forsket på 1000 fireåringer og deres foreldre. Foreldrene skulle vurdere barnet sitt forståelse av følelser. Resultatene viste at 91% av foreldrene overvurderte barnet sin evne til å forstå følelser. Barna var jo 4 år, mens gjennomsnittlig så vurderte foreldrene dem til å være i 7-årsalder. Det er jo et sprik, så man kan jo tenke at det ikke bestandig er så lett for oss voksne å sette oss inn i hvordan det er å være barn. Det kan hende at vi noen ganger overvurderer barna i måten vi snakker på og de forventningene vi har til barna. Det som var positivt, det var at i forskningen min så fant vi ut at det var svært få foreldre som undervurderte barna sine forståelse av følelser. Og det du også fant ut, Silja, det var jo at jo bedre voksne forstår hva barna kan og ikke kan om følelser, jo lettere er det jo også for dem å støtte barna i sin emosjonelle utvikling av emosjonell kompetanse. Og i min forskning så snakket jeg med foreldre til barn med nedsatt hørsel, og de foreldrene var bedre enn andre foreldre i å vurdere barnets emosjonelle kompetanse. Så det betyr kanskje at noen ganger så er vi litt ekstra opptatt av barns utvikling og litt mer oppmerksomme på det. Og den oppmerksomheten kan kanskje være ganske viktig. Og det er jo noe vi også kan trene opp. Følelser er også sett på som lime mellom oss mennesker. Og det er jo interessant da, at vi har flere ubehagelige følelser enn behagelige følelser. Og vi tenker jo at under en følelse så ligger det også et behov. Så for et barn som for eksempel blir lei seg, så kan vi tenke at behovet er nærhet og trøst. En følelse er alltid en reaksjon på noe. Det kan være en reaksjon på noe som skjer omkring oss, eller noe som skjer inni oss. Og da foregår det en tolkning på hva det er man reagerer på. Man kan si at den reaksjonen kan være fysiologisk. Det handler om for eksempel når vi har en følelse av redsel, så kan vi få hjertebank, når vi rødmer, når vi for eksempel er litt skamfull eller flau. I tillegg så kan man si at det kan ha en motorisk komponent. Det kan handle om at når vi er redd for noe, så kan det hende at vi springer. Det kan jo hende at et lite barn slår eller sparker hvis det blir redd. Og i tillegg så har det en tankemessig komponent, som kan handle om at når vi opplever noe som er skremmende, så kan det hende at vi tenker for eksempel «Nå dør jeg», eller «Nå kommer jeg til å skade meg». Selv om vi alle opplever mange ulike følelser i løpet av en dag, så betyr jo ikke det at vi alltid kjenner igjen følelsene eller vet hvorfor de er der. Og spesielt for barn så er det vanskelig. Og det er jo noe barn utvikler over tid, den forståelsen. Så når Kari på 7 år står i skolegården og kjenner at blodet bruser og hun har masse uro i kroppen, så forstår hun kanskje, hun kjenner kanskje igjen den følelsen som sinne. Hun har kjent den følelsen før, og hun vet kanskje også hvorfor hun kjenner akkurat den følelsen. For nå holdt hun på med huska, og så var det noen andre som tok huska fra henne. Og kanskje Kari også
vet noe om hvordan hun skal forholde seg til den følelsen. Hun kan bruke sinne til å bli ekstra tydelig og si fra på en skikkelig måte hva hun mener er galt. Men det kan også hende at det sinnet tar litt overhånd, og det går litt over styr, og ødelegger leken både for Kari og for de andre. Det er ikke sånn at alle barn og voksne er like i forhold til det med emosjonell kompetanse. Vi kan ha barn som har lett for å vise følelser, lett for å snakke om følelser, som det er lett å kommunisere med, og så kan vi ha barn som synes dette er mer vanskelig. Årsakene til at vi er ulike i forhold til emosjonell kompetanse, det kan jo handle om genene våre, det kan handle om det medfødte temperamentet vi har, og det handler selvfølgelig også om den sosiale settingen som vi er i, alt fra det samfunnet vi bor i og den kulturen vi vokser opp med. Når vi forsker på barns emosjonelle kompetanse, så forsker vi på hvordan barn forstår sine egne og andres følelser. Vi ser på hvordan barn uttrykker følelsene sine, verbalt og nonverbalt, og hvordan de regulerer følelsene sine i takt med omgivelsene. Og vanligvis så utvikler barn gradvis den evnen til å regulere følelser og følelsesuttrykket ned i situasjoner som krever det, og også å mobilisere følelsene og regulere dem opp hvis det er viktig for eksempel å si tydelig ifra om noen ting. Og når vi har denne typen kompetanse, så trenger ikke følelsene å komme i veien for det sosiale samspillet, og det kan heller bli et nyttig verktøy som hjelper oss å navigere i den sosiale verden. Derfor er det viktig at vi lærer oss å regulere følelsene våre, slik at de kan uttrykkes på en måte som passer godt med omgivelsene vi befinner oss i. Det som forskningen har vist er at det er en del element knyttet til hvordan vi som voksne sosialiserer barns følelser som former og påvirker barnets emosjonelle kompetanse. I faglitteraturen så finnes det beskrivelse av tre elementer i forhold til voksnes sosialisering av barns følelser. Den første delen handler om hvordan voksne møte og forholde seg til barn når barn uttrykker følelser. Og det handler om hvordan man møter både behagelige og ubehagelige følelser. Og forskning har vist at barn som får hjelp til å få anerkjent følelsene sine, at man klarer som voksen å være ganske rolig når barnet opplever sterke følelser, og at man sammen med barnet finner løsninger, gjerne at barnet finner løsningene selv, men at man i utgangspunktet tåler å være der sammen med barnet. Den andre tingen handler om det å snakke om følelser. Hvordan man kommuniserer om følelser, for eksempel i familien. Hva man kaller følelser, at man tør å være nysgjerrig på følelser, det er til hjelp for barns utvikling av emosjonell kompetanse. Den siste delen handler om hvordan vi voksne forholder oss til våre egne følelser. Hvordan vi snakker om følelser, hvordan vi uttrykker følelser, og det er jo ikke bestandig så enkelt. Det er ikke sånn at vi skal være perfekt. Verken vi som jobber med barn eller foreldre får til å klaffe og treffe hver eneste gang. Det viktige er at vi også lærer oss å reparere og ordne opp etterpå, hvis vi har kanskje vært litt ekstra streng eller vært litt sint og har sett at det var ikke noe ok for barnet. Så det er like viktig å reparere som det å få til å treffe og være til stede for barna når de opplever følelser. Det aller viktigste vi kan gi barna som vi er foreldre til eller som vi jobber sammen med, det er å gi dem en trygghet på at følelser ikke er noe farlig, og de kan deles og uttrykkes med dem som er rundt deg. Emosjonell kompetanse hjelper oss å forstå verden rundt oss, og det organiserer adferden vår. Og da blir det lettere for oss å kjenne igjen når andre for eksempel trenger trøst og støtte, og det hjelper oss å være tydelige i våre egne behov overfor andre. Dette er egenskaper som er viktige i sosiale sammenhenger, i skolesammenheng og senere i arbeidslivet, og for vår psykiske helse.
Og vi bruker jo vår emosjonelle kompetanse hele tiden, og vi voksne bruker det ikke minst når vi er sammen med barna våre. Så det er tre ting som kan være viktig å ta med seg. Voksne overvurderer ofte barns følelsesmessige alder. Når voksne setter ord på det som skjer, og hjelper barnet å roe ned og fokusere, så lærer barnet å gjenkjenne og håndtere følelser på en god måte. Barn er forskjellige, så det er viktig at voksne er nysgjerrige og oppmerksomme på barnet, slik at de kan finne ut hva barnet trenger hjelp til.